da. God dag. Velkommen til direktesendt møte for utvalg for helse og omsorg. Det som gjenstår før vi tar opp møtelisten, det er å si det at vi prøver ut et nytt møtesystem i dag, som heter Alva kommune TV, og der vår innbyggere kan følge møte, og de kan også se hvem som stemmer hva, og vi skal også stemme elektronisk i disse digitaliserte tider. Dette er også et møteform som skal brukes i kommunestyret. Slik at jeg håper at de som nå ser på, og de som deltar i møte fra andre parter, samt oss som utvalgsmedlemmer, også har en forståelse for at det i dette møtet også kan oppstå noen utfordringer som vi skal prøve å løse på best mulig måte sammen, slik at vi får avholdt møte slik vi skal gjøre. Og da begynner jeg med et opprop. Og da har jeg allerede en liten utfordring, men vi skal se om vi får det til. Tore Helland er til stede. Ja. Ja. Henrik Weber. Ja. Else Marie Dale. Ta av mikrofonen din, Else. Nei, du er fortsatt myta. Vi hører ikke hva du sier. Du må ta og aktivisere mikrofonen din, den tredje knappen fra... Ja. Jeg visste mest. Skal jeg være i Teams, eller skal jeg være i det der TV? Dette må du svare i Teams på. Ja, vi kan ikke snakke i den andre delen. Forstår. Men nå hører du meg. Nå hører jeg deg, og du er til stede. Veldig bra. Roy Bø. Ja da, jeg er. Kirsti Floen. Ja. Sølvi Knudsen. Ja. Mai Irene Vergeland. Der stiller Astrid Fjellstad. Ja. Og så er det utvalgsleder undertegnet og Ståle Hauge. Da skal vi være alle. Hvis jeg nå har glemt å rope opp noen, så må de gi lyd. Og det er noe jeg ikke fikk telt skikkelig her. Da virker det så alle er til stede, og da kan vi åpne møtet. Og da har vi en saksliste i dag som er følgende. Sak nummer 1-21, det er godkjenning av innkalling og saksliste. Sak 2 er godkjenning av møteprotokoll fra 2. desember 2020. Sak 3 er ny forskrift om tildeling av langtidsopphold. Sak 4, søknad om skjenkeløyve, TIAs selskapslokaler. Og sak 5 er melding av orienteringer til utvalg for helse og omsorg 02-02-2021. Er det noen som ønsker ordet i saken som gjelder godkjenning av innkalling og saksliste, så tegner de seg på talerlisten nå. Det er ikke sett, og nå kikker jeg litt på det, og da sier vi at vi har tatt det opp til votering. Og det er enstemmig vedtatt, og voteringen er ferdig, og godkjenning av saksliste, innkalling av saksliste er da enstemmig vedtatt. Og for de som da er inne på Alva kommune TV, så ser man at den saken har nå lagt seg nederst. Der var det ei som tok opp en hånd. Vær så god, Sølvi. Ja, altså, skulle vi nå bruke den der voteringsmåten som vi nettopp har opplært i? Ja, det var det som var planen min. Men jeg ser jo ingen verdens ting om det. Nei, for at jeg spurte om det var noen som ønsket ord i saken, og det så jeg ikke. Og da
spurte jeg om det var enstemmig, og fikk ikke noen reaksjoner på det. Og da trykte jeg på en knapp som heter enstemmighet, og da blir det ikke votert over. Får jeg lov å spørre om en ting, men hvis nå ikke det var enstemming, hadde det da kommet opp et bilde som du viste i sted? Ja, da ville jeg ha gått til votering, og da hadde det kommet opp for og imot. Da er det god opplysning. Takk. Ja, ja. Veldig bra, Sølvi, at du spør underveis. Det er sånn at vi får det, alle får det med seg i utgangspunktet. Da har du hånden din oppe, Sølvi, så det er veldig ok hvis dere tegner dere i chatten i forhold til det, for at det er vanskelig for meg å følge med alle hender, og jeg vet ikke hvem sin hand som kommer først opp. Men når vi går inn i selve saksbehandlingen nå på sak 2, så tegner en seg i det voteringssystemet Alva kommune, for da kommer talelisten der, og det vil alle kunne se da hvem som taler, og der kan en også be om replikker. Er vi da klar til å gå videre til sak 0221? Det ser sånn ut. Da starter jeg saken. Det er ingen som har tegnet seg på talerlisten. Forslaget fra administrasjonen er jo at vi tar innstilling fra administrasjonen etter forrige behandling, og innstilling er jo at vi tar godkjenne møteprotokollen. Det er ikke lagt inn her. Så da får jeg legge det inn ganske kjapt. Litt øyeblikk. Nå ser dere at det kom opp to forslag i portalen deres. Er det noen som ønsker ord til saken om å godkjenne møteprotokoll av 2. desember 2020? Det er ikke sett. Da setter vi strek, og jeg starter votering. Og da skal dere i utgangspunktet få opp der gjorde jeg en feil. Jeg skal avslutte voteringen for at jeg skulle ha, så da får dere ha litt tålmodighet med utvalgslederen her, som også er ny i systemet. Nei, den voteringen var ferdig. Hva gjorde jeg nå, Tove Mette? For nå ble ikke forslaget vårt votert over. Nå skal vi se her. Og der datt han ned til ferdig og delvis behandlet, står det. Og
Forslaget vårt falt, står det. Det var heller ikke helt riktig. Da skal vi se, Tom, at det der ordnet du opp i det. Ja, jeg håper det. Da skal vi prøve en gang til alle sammen og se om jeg gjør det. Her må det være riktig, kryss i riktig, riktig forslag. Da prøver vi å gjøre det på nytt. Og da vil det få sånn, og nå kan dere faktisk stemme imot eller for om dere godkjenner då møteprotokoll. Det var nå en N for mye her også, men det får vi ta etterpå. Sølvi Knudsen har ikke stemt, og ikke Kirsti Floen. Nei, for jeg har det oppe, men jeg sliter med å finne ut hvor jeg skal stemme, Ståle. Beklager. Ja, men har du et bilde som nå ser... Nå skal jeg dele et bilde med dere. Har du et bilde som ser sånn ut nå? Nei. På telefonen din? Er du på telefonen, eller? Ja, så ser jeg Roy Bø, han har stemt på. Han ja. Da vet jeg ikke om Tove Mette kan stemme for... Jeg ser Sølvi Knudsen har heller ikke stemt. Jeg kan stemme, hvis dere sier hva dere vil stemme. Vi stemmer for. Ja. Skal vi se, det var Kirsti som stemte for. Ja. Jeg må bare si at jeg fikk opp bildet, men da tenkte jeg at andre hadde stemt for meg, men bildet fikk jeg etter en stund. Astrid Fjellstad, Sølvi Knudsen har ikke stemt. Kirsti Floen har stemt imot nå. Det var vel ikke plan, tror jeg. Jeg sa, tror ikke Kirsti sa hun var før. Åja, du har en trykk på noe som ikke skulle være. Men hvis Astrid Fjellstad sier da muntlig, eller skriver i chatten hva hun stemmer, og Sølvi Knudsen gjør det samme, så stemmer Mette fyllingen for dere. Nei, Tove Mette. Astrid Anne, jeg stemmer for. Og Sølvi stemmer for. Jeg fikk heller ikke opptatt av bildet, altså. Ja, men du har alle stemt, men jeg tror det er en tommel ned som ikke er helt riktig på Kirsti Floen da, Mette. Nei, Tove Mette. Ja, det var det å klare å få ombestemt seg da. Det var ikke lett. Men det skal, vi skal fikse den. Det var samrøystes. Ja. Det var samrøystes. Ja. Jeg kan ikke markere den som samrøystes. Det var litt dumt. Ja. Men da er i hvert fall den voteringen avsluttet, og da skal jeg kunne stoppe saken her, og da dette ned. Men han er fortsatt bare delvis behandlet da, i utgangspunktet. Så det får vi se på senere, Tove Mette. Ja. Ja. Da er det sak 0321, så er ny forskrift om tildeling av langtidsopphold. Det er jo et arbeid vi har bestilt etter de har lagt fram. Og da gir jeg ordet til Leni Dahle, kommunalsjef. Vær så god. Ja, da er Kari Hesjedal, saksbehandler, gir jeg ordet til henne. Ja. Da skal jeg gi en orientering om forskrift for lang tid. Skal vi se. Et litt øyeblikk, Kari Hesjedal. Jeg må minne utvalgsmedlemmene våre at det er en forskjell på administrasjon og oss. Vi har i utgangspunktet ikke
muligheten til å ikke vise bildet. Vi skal i prinsippet ha videoen på når vi har disse møtene. Det er det som er sagt fra ordfører. Slik at, men jeg er veldig glad hvis administrasjonen setter på bildet sitt, sånn som Kari gjorde nå når hun skal orientere. Det er litt kjekt å se det ansiktet som snakker. Mens utvalgsmedlemmene må ha bildet på, så de som får det til, er det veldig bra. Mens administrasjonen er jo selvfølgelig da i en annen posisjon om å kunne slå på eller snakke uten å slå på, men vi setter veldig pris på om dere gjør det. Vær så god, Kari. Takk for det. Skal vi se. Tenkte bare helt kort å dele en liten presentasjon. Den er ikke lang. Det handler jo da om ny forskrift om tildeling av langtidsopphold i sykehjem. Bakgrunnen for denne saken er jo, som du husker, at når kommunestyret i Alver i november 2019 vedtok en lokal forskrift om kriterier for bruk av langtidsopphold i vår kommune, så ønsket en også en helt ny forskrift som svarte ut en del punkter. Så har administrasjonen da laget en slik forskrift som var behandlet i utvalg for helse og omsorg i starten av september 2020, og utvalget sendte det forskriftsframlegget på høring. Så har forskriften vært på høring i 6 veker. Høringsfrist var 25. oktober, og det kom ingen offentlige høringsinnspill til forskriften i løpet av høringsperioden. Forskriften var også til orientering og behandling i rådet, og da hadde RMNF et godt innspill som vi har innarbeidet i det endelige forskriftsframlegget. Og RMNF hadde et innspill til paragraf 5 i forskriften. Paragraf 5 i forskriften sier noe om hva tiltak eller tjeneste kommunen bør prøve ut eller vurdere før vi går til det steg å gi fast plass i sykehjem. Og i paragraf 5 så har vi da listet opp en del aktuelle tiltak tjeneste som er naturlig å prøve ut. Og da spilte RMNF inn i møtet 12.10. i 2020 at vi også tok med brukerstyrt personlig assistanse der. Og det har vi gjort i ny paragraf 5.1. Sånn at det er den endringen som er gjort i forskriften som en del av oppfølgingen av RMNF sitt innspill i høst. Og så legger vi da fram nå forskrifter da for utvalg for helse og omsorg, ellers i samme form som det fikk han presentert først i 9. Ja, så var det jeg tenkte jeg skulle si om saken nå. Mm. Ja, takk til administrasjonen for orientering om saken. Avslutter du takk skal du ha, Kari. Er det da noen som ønsker ord i saken, så tar dere og ber om det i alverkommunetv.no hvis dere får det til. Hvis ikke, så må vi gjøre det i Teams, tenker jeg. Og da ser jeg at Sølvi har bedt om ordet i Teams. Vær så god. Else Maria har rettet opp hånden. Så da antar jeg du også har meldt deg på, Else Marie. Vær så god, Sølvi. Ja, nei, jeg har bare lyst til å si at jeg synes det er vært et veldig, veldig informativt og godt dokument som er lagt frem nå. Nå ser jeg at Else Marie har kommet med et forslag, og da skal ikke jeg si noe om, men det er et veldig viktig og rett forslag, så jeg må bare innrømme at jeg og sikkert mange med meg ikke før har tenkt over. Men ellers så må jeg bare gi veldig god tilbakemelding til de som jobber med disse retningslinjene. Ja, takk skal du ha. Vær så god, Else Marie. Ja, takk for det. Som Sølvi sier, så har jeg lagt inn et forslag. Det kom ikke, vi hadde møte i går i RMNF. Og da, det var så voldsomt ekko nå, jeg vet ikke hva det er.
jeg snakker nå. Og det var et punkt som jeg heller ikke hadde tenkt på før, men det er veldig viktig at det er jo loven med spesielle behov, for eksempel døv og blinde, og andre spesielle, bare demensjon for den slags skyld, så, men ikke har spesielt tilbud til sykehjem, så de er nærmest, eller i kommunen generelt. Og det er viktig at det, og da setter den eldre i sentrum for at de får plass eventuelt i en annen kommune som kan fylle det behovet de har. For eksempel en døv, så da har de jo spesielt tilbud i Bergen kommune, og det har vi jo ikke i hver. Og hvis de mot slutten av livet skal tilbringe på et sykehjem, så ikke de kan kommunisere sånn som de har behov for, så er det viktig at de får plass på en spesielle plass som er tilrettelagt for deg. Jeg hører veldig mye innstemme, så det er vanskelig å snakke her når det er vårt ekko. Men hvis du går inn på podcasten, så har vi jo lagt inn et forslag der. Det er jo veldig langt og vanskelig skrevet, så jeg er åpen for at en eventuelt forandrer på teksten på det, men innholdet jeg jo står inne på. Takk. Ja, hvis du tar neven din, så ser jeg fortsatt ikke noen som har det. Men dette har du lagt inn i møteportalen og ikke i Alva kommune TV. Ja. Ja. Da har jeg nå lagt det forslaget inn i Alva kommune TV på vegne av deg. Sånn at for de som nå er i Alva kommune TV-portalen, så skal det nå stå to forslag under den saksbehandlingen. Ønsker du at jeg skal lese opp det forslaget, Else Marie? Ja. Da kan jeg i hvert fall lese det opp i utgangspunktet, sånn at vi ser det. Da er det tilleggsforslag under punkt 10. Unnskyld, Valen sykehjem. Dersom personer med spesielle behov, for eksempel døve eller blinde, har behov for langtidsopphold, og kommunen ikke kan dekke det spesielle behovet disse personene har, kan disse personene, etter faglig vurdering og person sitt ønske, få langtidsopphold i annen kommune som har tilbud som dekker disse behovene. Personen selv skal ikke belastes for ekstra kostnader dette medfører for kommunen. Det er da det forslaget som Else Marie har lagt inn i møteportalen. Nå hopper jeg litt imellom forskjellige programmer for å se hva det er jo ikke lastet ned rådmannens framlegg til behandling, så dere må ha litt tålmodighet med meg igjen. Så skal jeg se om jeg klarer å Ligger ikke rådmannens framlegg der? Jeg skal se etter en gang til. Jeg har prøvd å legge det inn nå i full fart. Ja, nå skal vi se. Jo, der var rådmannen sitt kommet inn, Tove Mette. Du var raskere enn meg. Jep. Det var jo veldig, tenker jeg, veldig, veldig bra. Men denne skal vel egentlig vi i helse- og omsorgsutvalget innstille til kommunestyret. Vi vedtar han vel ikke egentlig, Tove Mette. Nå er jeg bare litt på jakt etter teksten. Hva tenker du på det? Det kan sikkert Kari svare på, men han skal vel videre. Jeg kan ikke kommentere den tekniske, politiske tingene her, men det forslaget kan passe i paragraf 10, hvis dere vil innstille på det. Ja, det var vel ikke det vi stilte spørsmålet nå, Kari. Men Leni, vær så god, jeg ser du er på. Vær så god.
Ja, utvalget skal innstille til kommunestyret, så det skal vedtas i kommunestyret. Ja, så teksten i rådmannens framlegg til vedtak bør egentlig være at HO innstiller til kommunestyret at forskrift for langtidsopphold i Alva kommune blir vedtatt. Er det sånn du tenker, Leni? Ja. Ja. Klarer Tove Mette å endre teksten? Ja, det vil komme i protokoll i vedtaket, så står det at det er innstilling fra HO. Det er sånn, okay. Automatisk kommer den teksten opp. Ja, men så flott. Alt som er automatisert, det liker vi. Ja, ja, ja. Men vi må først forstå det. Ja. Vi ser vant til penn og blyant. Ja, nei, men da tenker jeg at da er i hvert fall det tekniske, hvordan ting kommer til å se ut, og hvordan vi gjør vedtaket på plass. Da er det, ser jeg Sølvi igjen. Vær så god, Sølvi. Men det er veldig kjekt hvis dere klarer å tegne dere på taletid i Alva kommune TV. Men vær så god, Sølvi. Ja, for det første så skjønner jeg at jeg trenger antageligvis litt spesialundervisning, for jeg aner ikke hva du snakker om når jeg skal på dette her andre møtet. Jeg vet ikke hvor jeg skal trøsje da, men til selve saken, jeg håper jo at vi kan alle støtte opp om det forslaget til Else Marie. Jeg kjenner selv til en sak fra tidligere i forhold til folk som ikke kan kommunisere antall på døves tegnspråk, og det er en forferdelig situasjon. Og et sånt forslag vil i hvert fall ikke føre til at dette her er en dagligdags utfordring. Det er jo selvfølgelig veldig sjelden, men veldig viktig når det skjer. Og da å enten skaffe til veies, det er jo forholdsvis enkelt hvis det er folk tilgjengelig. Men det å lære seg døves tegnspråk, det er ikke gjort over natta. Sånn at det er et veldig viktig forslag, og som sagt så de fleste av oss ikke har tenkt over tidligere. Takk. Ja, da har i hvert fall Else Marie, takk Sølvi for en god argumentasjon. Jeg er helt enig med deg i at dette må vi se om vi får lost igjennom, og også håper at alle kan støtte det. Da er neste taler Else Marie. Vær så god. Ja, takk for det. Jeg hørte bare Tarek sa at det var paragraf 10, og ikke punkt 3-10 som jeg skrev. Så det er litt viktig for meg stemme forslag at det skal stå at du skal være stemmisk, Tarek. Jo, hvis jeg vil ha det med, så passer det tematisk fint i paragraf 10. Ja, da er det spørsmål om vi skal lime det inn igjen på nytt, og så endre den teksten. Det kan vi for så vidt gjøre. Et lite opphold i møtet, bare for å vise dere, så jeg håper vi får forståelse for de som er på besøk hos oss. Hvis dere nå ser bildet mitt, så ser dere at når vi behandler saken, så er her oppe kan du da be om taletid. Og da blir det en kø her nede. Utgangspunktet, og en vil også kunne, når folk taler, da, be om replikk i det bildet. Så hvis en prøver å se om en kan få fatt i det bildet et eller annet sted, så sitter vi veldig pris på det. Og så, hvis ikke det går, så må vi ta det opp med Tove Mette, da, at vi får en litt opplæring til. Og det er jo også selvfølgelig lov å ha, for det kan være greit å ha dette på plass til kommunestyret, og ikke minst de tekniske problemene som noen har i forhold til iPad og den type ting. Det sorterer vi ut. Da går vi tilbake til møtet, og jeg ser ingen andre som har bedt om ordet i saken, og da spør jeg om vi kan gå til
votering, men skal, nå spør jeg Tove Mette, skal vi endre fra punkt til paragraf, eller er det en redaksjonell sak når dette skal skrives? Det tror jeg enten Kari eller Leni må svare på. Ja, Kari, kan du svare på det? Vi kommer jo til å putte dette punktet inn i paragraf 10, enten det står paragraf eller punkt, dersom, dere, altså dersom kommunestyret vedtar det. Så, sånn teknisk så vil det jo bli paragraf 10, så jeg tror ikke det har avgjørende betydning om det står punkt eller paragraf, i hvert fall ikke for min del, så får det ta stilling til hva det vil. Da tenker jeg, hvis jeg ser på medlemmerne, at det var et godt svar fra administrasjonen. Vi kan jo sende det inn på nytt, og så får vi, da må vi slette, da må noen inn og slette det første forslaget. Så jeg foreslår at vi passer på det, at det blir paragraf når det kommer til kommunestyret, hvis noen i administrasjonen skulle glemme det. Men det tror jeg faktisk ikke kommer til å skje. Så hvis ikke noen andre har ønsket ord i saken nå, og nå kikker jeg både på Teams, på Hender og i chat, og jeg ser ingen i Alver kommune TV, så da prøver vi å gå til votering på denne. Så da setter jeg strek, og så starter vi votering på ny forskrift om tildeling av langtidsopphold, sak 03-21. Og da er det to forslag, og da stemmer vi over innstillingen til rådmann først. Og så stemmer vi over tilleggspunktet til Else Marie Dale etterpå. Så da stemmer vi først over rådmann sitt framlegg til vedtak, og vi stemmer. Og da må man krysse på den grønne hvis den har stemt for, og så krysser man på den blå, nei, den røde hvis man har stemt imot. Då spør jeg bare igjen, da er det tre stykker som har registrert og ikke stemt. Det er Astrid Fjellstad. Får du stemt elektronisk, eller vil du åpne mikrofonen din og gi... vil du stemme muntlig, Anne Astrid? Ja, jeg må bare stemme muntlig, for at jeg får ikke til dette her. Jeg må si som Sølvi, jeg må ha en ekstra omgang. Det går helt... Det går helt sikkert bra. Men du stemmer for? Mm. Ja. Da tar Tove Mette og eller Arthur og gjør det. Og da er det Sølvi. Vær så god, Sølvi. For muntlig avstemning hvis du trenger. Ja, jeg stemmer for. Og hadde jeg hatt bildet oppe, så hadde jeg klart å stemt rett. Men det har jeg ikke. Og så bare lurer på om jeg skal gå inn på et møte der innspillingen er startet, men jeg skal ikke blande det inn i denne saken. Du skal få lov å stemme, så og vi har oppfattet at du har stemt for, Sølvi. Da er det Kirsti Gjetle Floen, vær så god. Ja, jeg må stemme muntlig, jeg stemmer for. Men jeg tror det at noen av oss må få en liten sånn opplæring, at dette gjennom veldig kort tid for noen av oss. Men det får vi ta senere. Vi skal i hvert fall påse at den har fått nok, vi må få nok opplæring, for å si det på den måten. Jeg tror ikke det har noe med det, hvor leis en lærer her eller ikke. Jeg tror det har litt med både teknikk og hva linjen har og hva utstyret har og sånn. Så det der. For har jeg stor tiltro til at administrasjonen får til. Men da har alle stemt. Jeg stopper voteringen. Og det er voteringen utført. Og det er samrøystes vedtatt rådmann sitt framlegg til vedtak. Da tar vi opp Else Marie sitt forslag til vedtak. Jeg leser det opp, selv om det står på PC-en, tilfelle, eller på Alva TV, tilfelle noen ikke har det. Og da er det tilleggspunkt under punkt 10, det står valen sykehjem. Dersom personer med spesielle behov, for eksempel døve eller blinde, har behov for langtidsopphold, og kommunen ikke kan dekke det spesielle behovet for
behovet disse personene har, kan disse personene, etter faglig vurdering og personen sitt ønske, få langtidsopphold i en annen kommune som har tilbud som dekker disse behovene. Punktum. Personen selv skal ikke belastes for ekstra kostnader. Dette medfører kommunen. Punktum. Det går vi til votering. Ingen som har bedt om ordet i forhold til votering eller avstemning. Og da går vi på nytt inn i dette bildet her, hvis dere ser det nå. Og har mulighet til å stemme. Og da går jeg gjennom de som ikke har stemt fra toppen og ned. Astrid Fjellstad, ønsker du en muntlig stemme her? Ja, jeg stemmer for. Astrid Fjellstad er registrert for. Sølvi Knudsen, vær så god. Ønsker du muntlig stemme? Veldig merkelig. Nå har jeg fått opp det der bildet. Og jeg prøver å trykke på stemme for, men det var sikkert ingen reaksjon, men jeg stemmer for. Det ser ut som om du stemmer muntlig og du stemmer for, eller hadde fått lov å stemme elektronisk, så hadde ikke det gjort noe utslag med dobbeltstemme. For jeg tror det blir enstemme i dette, og det bare blitt enda kraftigere stemmer. Vær så god, Kjersti Etleflohen. For. Du er for. Og så ser vi at administrasjonen flytter deg over på for, og da er dette faktisk enstemmig. Da stopper vi voteringen for den. Og saken er da følgende. Rådmann sin innstilling har fått 8 stemmer og er vedtatt. Og Else Marie Dahle sitt forslag har fått 8 stemmer og er vedtatt. Da stopper vi saksbehandlingen for den. Og neste sak er sak 00421. Det er søknad om skjenkeløyve Tias selskapslokaler. Og da åpner jeg for saksbehandling. Der er ett forslag fra rådmann. Skal jeg lese det opp? Er det ønskelig? Det er ikke sett. Hovedsaken her er at de får innvilget skjenkeløyve for alkoholholdige drikkegruppe 1, 2 og 3 i Kjellangerveien med de forutsetningene som er satt i saken. Er det noen som ønsker ord i saken? Ber om taletid enten i chat eller med hånd på Teams eller i Alver kommune TV? Det er ikke sett. Hvis jeg hadde hatt bilder på alle nå, så kunne jeg ha spurt i benken om det om det kunne blitt enstemmig. Det kan jeg ikke, men da setter vi strek, og så starter vi votering. For jeg ser ingen som har bedt om det. Og da er det egentlig samme prosedyre. Da er det, skal dere ha muligheten for å stemme i dette bildet. Og da spør jeg igjen, jeg begynner bare på toppen igjen. Astrid Fjellstad. Ja, jeg stemmer for. Du stemmer for. Sølvi Knudsen. Ja. Kirsti Geitlefloen. For. Da var det også samrøystes. Vi stopper voteringen. Og den er da avsluttet. Da er det en sak igjen, og det er sak 0521. Meldinger og orienteringer utenfor helse og omsorg 02-02-2010. Der er jo en del
orienteringen her. Jeg håper vi klarer, de som har orienteringen, at de klarer å forholde seg inn forbi den tildelte tiden de har, har fått. Det er ofte tungt med lange, lange orienteringer på Teams. Så vær så god, Leni. Ja, da har du gjort en avtale med utvalgsleder i forhold til å endre litt på framdriften der, sånn at det blir kommuneoverlegen Therese Folgerød som skal snakke om koronapandemien, vaksinasjon og helsepersonell og massevaksinasjon. Så det var nå klokka ett, så jeg håper at Therese er til stede nå. Ja. Vær så god, Therese. Tusen takk, og takk for invitasjonen. Jeg skal fortelle hvor vi er i arbeidet med vaksinering mot korona, altså covid-19 som denne sykdommen kalles. Og jeg er veldig glad for at jeg ikke har laget en PowerPoint-presentasjon, for den, det er noe med at ting gjelder bare et øyeblikk om gangen. Her skjer endringene veldig, veldig fort. Dette arbeidet med planlegging og gjennomføring av vaksinering krever veldig mye fleksibilitet. Og både hos de som skal vaksinere og planlegge vaksineringen, og hos befolkningen. Det kommer jo ulike beskjeder gjennom media, og noen får brev hjem og telefoner, og sånn er det bare. Vi tror på et tidspunkt at vi får 60 vaksiner i uken, så får vi 300, så trodde vi en stund at vi skulle få 10.000. Så er vi tilbake igjen til at vi skulle få rundt 100, og så fikk vi likevel mer. Og på bakgrunn av at vi plutselig fikk mer vaksine i denne uken, så har vi faktisk klart å få i gang en sånn massevaksinasjon som vi skal gjennomføre allerede nå på torsdag. Men før dette så har det vært jobbet veldig godt i alle deler av helse- og omsorgstjenesten i Alver kommune. Det har vært vaksinert på sykehjemmene fra uke 1 i januar, og etter hvert også i hjemmesykepleien, de som har hatt hjemmesykepleie, eller som har hjemmesykepleie og som er over 85 år, har fått vaksinasjon i hjemmet. Alle på sykehjemmene er nå snart ferdig vaksinert med begge doser, og snart er de hjemmeboende med over 85 år også vaksinert med i hvert fall en dose, og noen etter hvert med to doser. Denne uken starter vi med hjemmeboende som er 85 år og eldre, som blir invitert til det vi kaller for massevaksinasjon. Det betyr at det er sånn felles oppmøte, men alle får hvert sitt tidspunkt i Nordhordlandshallen, og det gjør vi nå på torsdag, og i neste uke vaksinerer vi på tirsdag ettermiddag. Så tilpasser vi tilbudet av vaksinering etter hvert så vi får tilgang på vaksiner, og det vet vi ofte med korttidsvarsel, så det er veldig bra at folk følger med på den informasjonen som vi kommer med underveis. Parallelt med denne vaksineringen så har vi fått anledning til å vaksinere prioriterte helsepersonellgrupper fra uke 2, og inntil 20% av dosene kan vi bruke til helsepersonell. Da har vi laget en plan for prioritering i kommunen internt. Vi skulle selvfølgelig aller helst ha vaksinert absolutt alle samtidig med en gang, både av innbyggere og helsepersonell. Men på grunn av mangel på vaksine så har vi vært nødt til å prioritere strengt blant helsepersonell, akkurat som myndighetene har prioritert strengt blant befolkningen. Planen for vaksinasjon av helsepersonell har vært drøftet med ledere og med tillitsvalgte, og fylkeslegen har hatt anledning til å uttale seg, og den er fastlagt sånn som den er, og den følger vi så godt vi kan. Av og til må vi avvike litt fra planene våre, for det er om å gjøre å ikke gå glipp av en eneste dose. Den vaksinen vi for tiden har tilgang på, det har dere helt sikkert kjennskap til fra media, den stiller veldig store krav til håndtering, både frakting og oppbevaring, opptrekk og blanding og setting, så er det veldig krevende for de som jobber med dette. Men hittil så har dette gått veldig fint i alle kommuner. Alle vaksiner som kommer til kommunen blir satt effektivt til de som er prioritert. Så jeg er veldig, veldig fornøyd med det arbeidet som har blitt gjort. Så vi fortsetter, og vi tar det vi får av vaksiner, og vi er klar til å gjøre en fortsatt innsats. Vi håper vi får tilgang på mer vaksiner etter hvert. Vi hører ofte ting først gjennom media. Nå fikk vi nettopp høre at det kommer kanskje 900.000 ekstra doser til Norge
i løpet av første kvartal, så får vi håpe at vi får vår del av det. Men vi har før planlagt for store doser, og så måtte vi endre det igjen. Men arbeidet går veldig fint, og folk er veldig flinke. Så jeg er veldig glad for at vi har så flinke folk i helse, omsorg og oppvekst som tar seg av dette. Er det noen spørsmål? Takk til kommunelegen for god orientering, og ikke minst det du innleder med at du sier at PowerPointen trenger ikke lages for at den forandrer seg fra minutt til minutt, men vi har stor tiltro i hvert fall i helse- og omsorgsutvalget at dette blir håndtert godt fra administrasjonen sin side. Vi ser jo veldig lite misfornøyde folk i media eller den type ting, og det tyder jo på at Alva kommune med kommunelegen i spissen og sitt apparat og helsetjenesten gjør en god jobb i forhold til det. Så tusen takk for en god orientering. Da åpner vi for spørsmål til kommuneoverlegen. Så hvis det er noen som ønsker ordet her, så tegn dere enten i Alva TV. Du får ha litt tålmodighet med oss, kommunelege, for vi er ikke i mindre enn tre system. Så vi får se det. Så da åpner vi for ordskiftet, så skal vi se om vi klarer å finne de som ønsker ordet. Vær så god hvis det er noen som ønsker ordet. Ja, nei, jeg ser faktisk ingen som ønsker å stille spørsmål til administrasjon. Du har utvalgslederen et spørsmål som kanskje administrasjonen kan svare på, og det er dette med testing. Det er ikke sikkert at det ligger i dette, men det man får noen spørsmål om, så i hvert fall ikke jeg som utvalgslærer har kunnet svart. Jeg har bare sagt at jeg må bringe det videre til denne orienteringen i dag. Og det er det at i Bergen så kan man stille opp på testing uten å ha meldt inn et sted. De kalles vel drop-in eller et eller annet sånt i Bergen, og det er jo veldig spennende å se i media at når riksmedia viser drop-in, så er det stort sett teltet på festplassen i Bergen de viser, så det viser jo at det i hvert fall fungerer der. Men Alver kommune, har Alver kommune et sånt tilbud i utgangspunktet, eller blir drop-in håndtert på en annen måte i Alver? Det er vel egentlig det spørsmålet. Vi har ikke noe tilbud om drop-in-testing i Alva kommune. Vi følger Folkehelseinstituttet sine kriterier for testing. Og de finner dere på nettsidene våre, lenke til Folkehelseinstituttet sine kriterier. Grunnen til at vi ikke har drop-in-testing er at vi er redd for, og det har vi sett tilfeller av, at noen som tester seg og får en negativ prøve tenker at nå er frikjent. En negativ prøve er på mange måter ikke en negativ prøve. Det betyr bare at du ikke har fått påvist viruset. Det betyr ikke at du ikke kan allerede være smittet og utvikle symptomer om en dag eller to. Så vi er redd for en falsk trygghet, og der folk skal kunne eksponere andre for mulig smitte. Og heller ikke være oppmerksom på egen symptomutvikling etter de har fått en såkalt negativ test. Så vi tester på indikasjoner, det betyr at vi tester de som har symptomer, nyoppståtte symptomer, og dersom man har vært nærkontakt til noen med påvist smitte, eller hvis man har vært og reist i utlandet. Nå er jo det få som gjør det akkurat nå da. Det er noe med at man har vært eksponert for viruset. Så er jo disse generelle smittevernreglene sånn at hvis vi alle følger de, så oppfører vi oss nærmest litt som at vi har en risiko for å overføre smitte til andre. Så da er vi jo mye tryggere enn hvis vi ikke følger smittevernreglene. Det er begrunnelsen for at vi jobber sånn som vi gjør. Ja. Bergen har en litt, det er noe her, det, jeg tror, det er ikke vi som har en annen måte å gjøre det på, det er antagelig Bergen som har en litt annen måte å gjøre det på enn de aller fleste. Ja da, dessverre så ser vel flere til Bergen og spør enn å se til Alver som har gjort en god jobb med det, men det kan ikke vi styre dessverre. Da har jeg Henrik Weber, vær så god. Ja, nå har jeg, takk, jeg har bedt om taletid i det programmet, men egentlig er det bare et spørsmål jeg har. Når dere starter, eller vi starter med vaksinering av helsepersonale, finnes det flere av helsepersonale som ikke ønsker denne vaksinen fordi de er redde eller rett og slett ikke vil ha den? Finnes det noen oversikt over det? Takk. Vi har ikke gjort noen egen undersøkelse hos oss i Alver kommune om dette, men
Vi har jo hørt i media, og vi vet jo fra andre sammenhenger, at det er noen helsepersonell også som synes det er litt skummelt å få dette stikket i armen. Og noen ganger så bruker man, altså, alle er jo de, vi er jo de personene vi er, og har våre oppfatninger om mange ting i livet. Men jeg har ikke hørt noe spesielt fra helsepersonell i vår kommune om at de er skeptiske til denne vaksinen. Den er godt utbredt. Noen har nok vært litt, jeg har sett litt i media at noen har, det at det har gått så fort, er det en negativ ting, sant? Altså jeg tenker at her har man jobbet veldig effektivt for å fremstille en veldig effektiv vaksine. De har vært brukt mye midler, store forskningsstyrker har vært satt inn internasjonalt på å utvikle gode vaksiner. Så jeg tror nok vi skal tenke at dette er trygt. Og godkjenningsordningen er akkurat sånn som alle andre vaksiner. Så det har ikke vært noe hastverksarbeid etter. Og det har vært, det er mange vaksiner som er satt nå etter hvert. Så. Men tilbake til det du sier, vi har ikke gjort noen undersøkelse av om helsepersonell her er mer skeptisk enn andre steder, men vi får satt vaksiner på, de som har fått tilbud av vaksinen har stort sett takket ja og blitt veldig glad. Så, og vi er veldig glad for det også, for vi ønsker jo at folk skal være på jobb og kunne ivareta helsetjenesten i kommunen. Vær så god, Henrik. Hva, vil du ha noe oppfølging? Nei, alt i orden, takk. Ja, da har jeg bare et lite oppfølgingsspørsmål til kommunelegen, men det er jo også selvfølgelig frivillig for helsepersonell å motta vaksinasjon. Hvis man som helsepersonell sier at det ønsker man ikke, vil det få noe tjenestemessig konsekvens i form av, ikke selvfølgelig i arbeidsforholdet sådan, men i å kunne utføre helsepersonelloppgaver hvis man ikke er vaksinert? Er det noe man tenker på, eller er det noe man ikke kan tenke på? Hva har dere tenkt der, egentlig, så folk får forståelse for hvor viktig det er å vaksinere seg? Ja, dette har vi ikke drøftet i denne sammenhengen, men det gjelder jo de samme reglene som ved alle annen vaksinasjon. Vi har jo sesonginfluensavaksinering hvert eneste år også, der vi veldig sterkt ønsker at helsepersonell skal la seg vaksinere. Men vi har ikke... Altså i Norge er vaksinering frivillig, sant? Det er jo grunnlaget her. Men så er det jo selvsagt at arbeidsgiver kan jo stille krav om at man skal være vaksinert hvis man skal inn i spesielle typer arbeidsoppgaver. Men det har vi ikke drøftet spesielt i Alver kommune, men det åpner jo lovverket for, men vi har ikke gjort noe i den anledning. Ja. Nei, men takk for gode svar. Er det da noen andre som ønsker ordet? Jeg ser i våre tre systemer for tiden, og det ser jeg ikke. Tusen takk til kommuneoverlegen for en god redegjørelse. Både effektivt på tid og godt innhold og gode svar. Så lykke til videre med det viktige arbeidet dere gjør i helsetjenesten for innbyggerne våre i Alver kommune. Takk for meg. Da, Leni, lurer jeg på de som har suttet på opplæring og begynt på møte nå. Vi har suttet i halvannen time nå. Skal vi ta en pause i møtet til kvart over? Hadde det vært en... Det skal sikkert fylles på litt kaffe og kakao og lefser og hunder skal luftes. Og det er mye her som skal skje, tenker jeg, i løpet av 11 minutter. Eller, nei, det blir kanskje litt lite. Det, men jeg sier 10 på halv da, at vi kommer tilbake 13.20. Høres det fornuftig ut, Leni? Høres veldig fornuftig ut. Ja, nei, men da gjør vi det, og så møter vi tilbake her. Vi trenger jo ikke logge oss ut. Systemene kan stå og gå mens vi holder på med det i utgangspunktet. Ja, flott. Da snakkes vi 10 på halv 2, 13.20.